Store deler av Norges formue kommer fra ressurser i havet, som fisk og olje. Men hvem som eier verdiene og hvordan de skal forvaltes ikke alltid like åpenbart. Jurister forhandler om grenser til havs og lager regler for høsting av ressursene. På jusstudiet ved Universitetet i Tromsø, Norges arktiske universitet, utdannes de som vil sørge for at verdiene i havet kommer fellesskapet til gode. Vi bruker å si at Norge et lite land, men hvis man tar med sjøarealene som Norge har, så Norge et av verdens største land. Bare det hele store spørsmålet om klima jo også knyttet tett opp mot det som skjer på havet, og har direkte konsekvenser for det som skjer på havet. Enten du fordyper deg i havrett eller ikke, vil jusstudiet ved UiT gi deg et hav av yrkesmuligheter. Du kan jobbe som jurist eller advokat i det private næringsliv, jobbe i internasjonale organisasjoner, jobbe med forhandling og forvaltning i staten, eller innenfor domstol, påtalemyndighet eller politi. Les mer på uit.no.